Kul. Her. Lars. Lars er kul. Oi, se her da. Her er det noen som elsker Nina. Og jeg elsker Ingvild. Min kjære hustru. Jeg vet jo disse ekspedisjonsfolka, de sverger til pulk, og det er jo riktig det. Bare pulk. Skal du trekke masse og langt, så er det bare pulk som gjelder. Men i dag så har jeg valgt min første pulk som jeg har laget selv. Det er egentlig bare et akebrett som jeg har sytt et trekk på. Og sekk i tillegg. Og grunnen til at jeg skal gå en del høydemeter i dag. Og sånn som nå så trenger jeg ikke feller. Fordi jeg har mer tyngde på skia. Det sier seg selv, sånn som haiesen min med bakhjulsdrift. Den er ikke noe særlig på vinterstid når den er tom bak. Da får den ikke tak i snøen. Men når jeg legger ballast i, så går det straks mye bedre. Nå får jeg litt mer tyngde på skia. Og framdriften slipper jeg av og på med feller. Høgfjell. Vanvittig bra løypenett her. Ja, det skal de ha. Kjempefint. Og nypreppa. Opp til Høgfjellet har det ikke vært en sjel i dag. Det er jo tidlig da. Høgfjell. Målet mitt for i dag. Veivisen er jo nesten som en liten hilsen fra min herre. Korset. Han er med i dag også.
er jeg på omtrent 1000 meter. Det er det høyeste omtrent jeg kan komme. Jeg tror toppen er på 10 meter høyere enn noe sånt. Se på det! Se på det! Jeg tror jeg er syk. Det er iglobyggeabstinenser. Men det skal det heldigvis bli slutt på nå. Yeah! Nå skal det bygges iglo! Det er for første gang jeg får bygd iglo sånn som eskimoene bygger. Vi bruker bare den snøen som er inne i sirkelen til å bygge, til å skjære ut blokker. Så da har man allerede 50 cm, ja 40 cm ekstra i dybden. Trenger ikke å bygge så høyt. Fantastisk snø. Der. Allerede første raden må helle godt innover. Så det blir tak til slutt. Nå har jeg fått 2 rader opp. Da blir det straks litt i le. Det er deilig. Nå går det an å slappe av litt. Åh. Det var deilig. Første gang uten lue på denne turen.
strekker det. Hele bakken beveger seg. Og her inne er det lunt og godt. Nå skal det bli deilig med litt drikke. Jeg vet ikke om det blåser like mye nå som det blåste da jeg gikk oppover på fjellet. Kanskje skal jeg ta meg en liten avstikket til toppen. Kjenne litt på vær og vind. Helt rolig nå. Ingen iglo-byggeabstinens så lenge. Jeg tror jeg har bygd iglo hvert eneste år siden jeg har lært meg det på folkehøgskolen. Noen ganger bare i hagen. Ofte sammen med speiderne. 3 igloer bygde vi på rekke og rad, med gange imellom. Og så ble den midterste litt sånn spiseplass, og så var det 2 soveavdelinger. Det var moro. Skikkelig moro. Noe sånn det her, det foretrekker jeg framfor teltet på vinteren. Det blir mer lunt, og det blir rett og slett bedre inneklima. Er det 20 blå ute, så kan du få 10-15 minus i teltet. Men her har du det mye mer behagelig. Jeg skal bruke en blokk til å tette inngangen, så det blir helt lukket når jeg skal legge meg til å sove. Da blir det god temperatur inni her. Snøen isolerer. Det er noe som mangler. Jeg trenger litt pynt. Sånn ja. Da var pynten på plass. Herren er med. Og takk for en flott opplevelse. I skyggen av varden så går det faktisk an å sitte.
Det var ikke mye suppe dette her, det var grøt. Så, nå får vi se om jeg gjør samme feilen som alltid. Begynner å spise for tidlig. Jeg brenner alltid tunga mi, men nå var det greit. Det minner ikke mye om fiskesuppe med makaroni og steinsoppsem jeg har oppi, men det smaker godt. Vanvittig deilig. Ja, nettopp. Der blant jeg tunga mi igjen. Lærer aldri. Det er ikke så verst i igloen. Jeg hadde lovt min kone å sende en melding, men det var ikke dekning her nede, så jeg tok meg en nattlig skitur på neste topp. Men nå kaller soveposen og bare stenge denne kåken. Det begynner å bli lyst nå. Det skinner gjennom veggene. Jeg har skjært et lite hull bare for å få se ut. Men jeg ser ingenting. Kanskje er det tåke. Skikkelig whiteout. På siste speidersamling så spurte jeg speiderne. Vi hadde om vinterovernatting og klær og utstyr til det. Spurte jeg dem, er det noen som vet hva man skal bruke det til? Så var det en jente som svarte, ja, lillebroren min har en sånn en. Så gjelder Gore-Texen nå. Nesten ståhøyde i en iglo. Da er jeg forberedt på det som er der ute.
Jeg så Jesus liksom et lam som var slaktet, stå for tronen. Han som ga sitt liv for å frelse oss menneskene fra syndene. Og alle som han kjøpte med sitt blod til Gud, fra hver stamme og tungemål og folk og ett, la dem si: